Ok, hva kan jeg gjøre for klima? Sykle til jobben, dumpster dive, dusje kaldt. Nei, heller dele kroppsvarme. De har jo ikke kjæreste engang, jeg. Søte katter. Nei, tenk deg om noe. Trykker med 70%. Solceller. Begynner med pellet, økologiske pellets av klassekampen. Solceller, det ikke dumt. Vi må resirkulere. Ja. Hva med solceller? Solcellepanel, ikke det vinden? Solceller? Ja, altså, men hvis vi skal gjøre noe som virkelig monner, så er vi... Så må vi bruke økologiske pellets som er lagt av klassekampen. Og da, hvis vi skal ha en jord å gi til våre barn og barnebarn. Trenger du hjelp med argumentene? Det du ikke alene om. Derfor har vi her Tuva Novotny med fakta om solenergi. Solenergi faktisk den raskest voksende energikilden i verden. Hver dag installeres omkring 500 000 solcellepanel verden over. Og de siste 6 årene prisen halvert og fortsetter å falle. Dessuten det enkelt å installere, du kan selge tilbake overskuddstrømmen din til kraftselskapene og øke verdien på boligen din med en høyere energi- og miljøstandard. Solinstrålingen selvfølgelig lavere i nord, men solcellepaneler faktisk mer effektive ved lave temperaturer. Solenergi altså like effektivt i Norge som for eksempel i Tyskland. Og visste du at på en solskinnsdag i Tyskland kan man dekke over halvparten av kraftforbruket sitt med sol? Det mye. Ost. I tillegg teknologiutviklingen på solceller kjempeinnovativ og spennende. Nå bygger man veier av solceller. Snart ser solcellepanelet ditt på taket ut som vanlig takstein. Man forventer faktisk at sol den vanligste energikilden i 2050. Dessuten det sexy med folk som bryr seg.